Leksjon 1. Samfunnsmessig årvåkenhet i den digitale tidsalderen. Hvordan holder du deg oppdatert på politikk? Jeg følger en bevisst rutine hver dag. Hva er det første steget du tar? Jeg starter med anerkjente nyhetskanaler om morgenen. Leser du mer enn én kilde? Jeg konsulterer alltid flere uavhengige utsalgssteder. Hvordan velger du hvilke utsalgssteder du skal stole på? Jeg foretrekker organisasjoner med klare redaksjonelle standarder. Inkluderer dere internasjonal dekning? Ja, globale perspektiver hjelper meg å se bredere implikasjoner. Hva skjer etter å ha lest overskrifter? Jeg leser hele artikler og primære dokumenter når det er mulig. Bekrefter du påstander du synes er slående? Jeg krissjekker fakta med primærkilder og databaser. Hvilke primærkilder bruker du? Regjeringsrapporter, offisielle uttalelser og lovtekster. Bruker dere faktasjekkorganisasjoner? Ofte gir de detaljerte bevis og kontekst. Hvordan håndterer du sosiale medier? Jeg behandler sosiale medier som en tipslinje, ikke en endelig kilde. Følger du politikere på sosiale plattformer? Jeg følger dem for å vite hva de sier, men jeg bekrefter påstandene deres. Hvordan unngår man ekkokamre på nett? Jeg følger bevisst ulike synspunkter og kritikere. Bruker du langformatsanalyse? Jeg leser grundige artikler og policyrapporter regelmessig. Hvordan hjelper det din forståelse? Den gir kontekst, historie og potensielle konsekvenser. Hører du på podkaster eller forelesninger? Jeg lytter til ekspertintervjuer og akademiske foredrag. Tar du notater mens du lytter? Jeg tar korte notater og registrerer kilder for senere gjennomgang. Hvordan vurderer du partisk informasjon? Jeg spør hvem som drar nytte av fortellingen og sjekker insentiver. Diskuterer du politikk med andre? Jeg har strukturerte samtaler med venner og kolleger. Er disse diskusjonene respektfulle? De er sivile og fokuserte på bevis. Deltar du noen gang på offentlige møter? Jeg deltar på bystyremøter og møter når det er mulig. Hvordan forbereder du deg til slike møter? Jeg leser agendaer, bakgrunnsmateriell og forbereder spørsmål. Tar du kontakt med folkevalgte? Jeg skriver konsise, faktabaserte brev og e-poster. Deltar du i sivile grupper? Jeg blir med i upartiske sivile organisasjoner som forsker på politikk. Hvordan håndterer du informasjonsoverbelastning? Jeg setter tidsfrister og prioriterer viktige saker. Bruker du verktøy for å organisere nyheter? Jeg bruker nyhetsaggregatorer og bokmerkesystemer. Fører du en leseliste? Ja, med artikler, rapporter og anbefalte bøker. Hvor ofte reflekterer du over dine egne fordommer? Jeg reflekterer ukentlig og søker bevisst motbevis. Sjekker du faktasjekker før du deler nyheter? Jeg bekrefter viktige påstander og siterer kilder før jeg deler.
Hvilken rolle spiller samfunnsopplæring? Kontinuerlig læring om institusjoner og lovverk er avgjørende. Følger du utviklingen i lovgivningen direkte? Jeg sporer lovforslag, komitérapporter og avstemningsprotokoller. Hvordan vurderer du en politikers meritter? Jeg gjennomgår stemmehistorikk, sponsede lovforslag og offentlige uttalelser. Stoler du på meningsmålinger uten gransking? Jeg undersøker metodikk, utvalgsstørrelse og feilmargin. Hvordan håndterer du sensasjonelle eller emosjonelle historier? Jeg senker farten og søker bekreftelse før jeg reagerer. Bruker du visuelle data i beslutningstaking? Jeg studerer diagrammer og datasett for å finne mønstre og trender. Hvordan sjekker du troverdigheten til datakilder? Jeg foretrekker akademiske institusjoner og offisiell statistikk. Samhandler du med akademiske eksperter? Jeg leser fagfellevurdert forskning og følger forskere. Hvordan holder du deg motivert til å holde deg informert? Jeg fokuserer på samfunnsplikt og langsiktige konsekvenser. Veileder du andre i politisk kompetanse? Jeg lærer venner og elever hvordan de skal vurdere informasjon. Hvordan balanserer du lokale og nasjonale nyheter? Jeg setter av tid til begge deler fordi lokale avgjørelser er viktige. Deltar du i påvirkningsarbeidet eller forholder du deg nøytral? Jeg taler for spesifikke problemstillinger etter grundig research. Hvordan sikrer du at din påvirkningsarbeid er ansvarlig? Jeg baserer det på bevis og tydelige mål. Følger du med på kampanjefinansiering og lobbyvirksomhet? Jeg sporer finansieringskilder og lobbyvirksomhet for åpenhet. Hvordan bekrefter du kampanjepåstander? Jeg konsulterer offisielle dokumenter og uavhengige analyser. Tar du pauser fra politiske nyheter? Jeg tar pauser av og til for å bevare perspektivet og den mentale helsen. Hvordan vurderer du nye narrativer raskt? Jeg sporer påstander tilbake til opprinnelsen deres, undersøker tidlige bevis. Driver du med policy-simuleringer eller scenarioplanlegging? Jeg vurderer flere utfall og deres sannsynlighet. Hvordan måler du påliteligheten til kommentatorer? Jeg evaluerer deres tidligere nøyaktighet og kildehenvisninger. Har du et personlig arkiv med viktige dokumenter? Jeg lagrer viktige rapporter, transkripsjoner og data til referanse. Hvordan lærer man språkstudenter kritisk forbruk? Jeg bruker tydelige ordforråd, trinnvise sjekklister og øvingsøvelser. Anbefaler du spesifikke daglige rutiner? Ja, les pålitelige sammendrag, bekreft viktige påstander og diskuter funn. Hvordan bruker du nyhetsbrev? Jeg abonnerer på nyhetsbrev fra eksperter for kuratert analyse. Betaler du for journalistikk? Jeg støtter kvalitetsrapportering gjennom abonnementer når det er mulig. Hvordan vurderer du politisk reklame? Jeg sjekker finansieringsopplysninger og faktasjekker påstandene deres. Følger du rettslige prosesser og rettsavgjørelser? Jeg overvåker viktige saker og leser dommer for juridisk begrunnelse. Hvordan holder du deg oppdatert på valgregler og endringer?
Jeg konsulterer offisielle oppdateringer fra valgkommisjonen og juridiske kunngjøringer. Verifiserer dere grasrotpåstander om uregelmessigheter? Jeg søker uavhengig verifisering før jeg trekker konklusjoner. Hvordan håndterer du dypt polariserende temaer? Jeg fokuserer på bevis, felles verdier og praktiske løsninger. Bruker du visualiseringsverktøy for å spore trender? Ja, tidslinjer og kart tydeliggjør utviklingen over tid. Hvordan skiller du mellom påvirkningsarbeid og objektiv rapportering? Jeg ser etter eksplisitte merkelapper og undersøker språk og kildekode. Utøver du ydmykhet når du er usikker? Jeg innrømmer usikkerhet og unngår faste dommer uten bevis. Hvordan holder du samfunnskunnskapene dine oppdatert? Jeg melder meg på kurs og deltar jevnlig på ekspertmøter. Hva er ditt råd til nye studenter innen politiske nyheter? Start med det grunnleggende. Lær institusjonelle strukturer og bekreft alt. Hvordan håndterer du feilinformasjon fra bekjente du stoler på? Jeg engasjerer meg forsiktig, presenterer bevis og oppmuntrer til verifisering. Engasjerer du deg i fellesskapsverksteder? Jeg leder workshops om mediekunnskap og samfunnsprosesser. Hvordan vurderer du de etiske dimensjonene ved politiske valg? Jeg vurderer virkningene på rettigheter, likestilling og det langsiktige fellesskapets beste. Bruker du tidslinjer for å forstå policyutvikling? Tidslinjer hjelper med spore årsak og virkning på tvers av hendelser. Hvordan filtrerer du hastevarsler fra støy? Jeg prioriterer offisielle uttalelser og verifiserte rapporter. Følger du med på internasjonal lov og internasjonale traktater? For globale spørsmål leser jeg traktattekster og ekspertkommentarer. Hvordan vurderer du troverdigheten til nye kommentatorer? Jeg sjekker kvalifikasjoner, merittliste og åpenhet om tilknytninger. Engasjerer du deg i velgeropplæringsarbeid? Jeg melder meg frivillig til å forklare prosedyrer og kandidatstillinger. Hvordan forbereder du deg til samfunnsdebatter eller paneldebatter? Jeg samler bevis, forutser motargumenter og siterer kilder. Hva er en praktisk vane du anbefaler alle å ta i bruk? Bekreft før deling og utsett impulsive reaksjoner. Jeg vil følge den vanen og oppfordre andre til å gjøre det samme. Leksjon 2. Sporing av vaner, sporing av endringer. Bruker du noen apper for vaneregistrering? Jeg bruker en vanemåler hver dag. Hvilken app foretrekker du for øyeblikket? Jeg foretrekker en som er enkel og elegant. Hvilke funksjoner er viktigst for deg? Jeg verdsetter påminnelser, streker og visuelle diagrammer. Motiverer visuelle diagrammer deg? De viser fremgang på en tydelig måte. Skaper striper noen gang usunt press? De kan, hvis man blir besatt. Hvordan unngår man en besettelse av striper? Jeg setter medfellende regler og hviledager. Sporer du mange vaner samtidig? Jeg sporer et håndterbart antall. Hvor mange vaner anser du som håndterbare? 5 til 8 vaner føles bærekraftige for meg.
Prioriterer du visse vaner fremfor andre? Jeg prioriterer vaner som samsvarer med mine verdier. Hvordan velger du disse verdiene? Jeg reflekterer over langsiktige mål og velvære. Hjelper apper med ansvarlighet? De hjelper når jeg deler fremgang med andre. Blir du med i grupper eller fellesskap i apper? Jeg blir noen ganger med i støttende fellesskap. Hjelper eller hindrer sosialt press fremgang? Det kan hjelpe ved å tilby oppmuntring. Kan det også føre til sammenligning og skam? Det kan det, og det er derfor jeg velger trygge grupper. Foretrekker du gratis eller betalte vaneapper? Jeg har brukt begge, og jeg verdsetter betalte funksjoner for dybde. Hvilke betalte funksjoner er verdt prisen? Avansert analyse og tilpassbare påminnelser er nyttige. Sporer du vaner knyttet til språklæring? Ja, daglig vokabularøvelse og lytteøvelser. Hjelper timere og pomodoro-funksjoner deg med læringen? De fokuserer røktene mine og øker produktiviteten. Hvordan håndterer du tapte dager i sporingssystemet? Jeg loggfører ærlige grunner og justerer forventningene. Forfalsker du noen gang fremgang for å beholde streker? Det gjør jeg ikke. Ærlighet opprettholder langsiktig tillit til meg selv. Tillater apper å ta notater om vaner? De beste tillater raske refleksjoner og kontekst. Hvor viktig er kontekst for vanedannelse? Kontekst avslører utløsere og barrierer for endring. Integrerer dere vanedata med helseapper? Jeg kobler sammen skritt, søvn og humør når det er mulig. Avslører de integrerte dataene mønstre? Det viser ofte hvordan søvn påvirker produktiviteten. Bruker du påminnelser eller stoler du på rutinepregede signaler? Jeg bruker begge deler, men jeg foretrekker miljømessige signaler for varig endring. Kan du gi et eksempel på et miljømessig tegn? Å legge bøker ved sengen min oppmuntrer til lesing om kvelden. Spilifiserer du vaner for å øke engasjementet? Jeg bruker poeng og små belønninger for å holde motivasjonen oppe. Risikerer belønninger å undergrave indre motivasjon? De kan. Jeg balanserer ytre belønninger med indre mening. Setter du deg vanemål daglig, ukentlig eller begge deler? Jeg satte meg både daglige mål og ukentlige milepæler. Hvordan vurderer du langsiktig fremgang? Jeg gjennomgår månedlige oppsummeringer og reflekterer over resultatene. Hvilke målinger synes du er mest avslørende? Konsistensrate, lengste strek og vanefrekvens. Justerer du vaner basert på årstider eller livsfaser? Jeg tilpasser vaner for å matche endrede forpliktelser. Hvordan forebygger du utbrenthet fra for mange nye vaner? Jeg innfører vaner gradvis og tar en pause når det er nødvendig. Bruker du påminnelser for vaner knyttet til mental helse? Jeg setter i milde påminnelser for meditasjon og humørsjekker. Sporer du humør som en vane i seg selv? Jeg logger humør daglig for å oppdage trender og triggere. Har vaneapper forbedret disiplinen din? De har styrket bevisstheten og rutinene mine.
Forlater du noen gang en app og kommer tilbake senere? Det har jeg. Noen ganger gjenoppretter en ny start momentumet. Hvordan velger du en ny vaneapp å prøve? Jeg leser anmeldelser og tester brukeropplevelsen kort. Påvirker hensyn til personvern valget ditt? Personvern er avgjørende. Jeg leser retningslinjene for data nøye. Er du skeptisk til apper som selger personopplysninger? Jeg unngår apper med ugjennomsiktig eller utnyttende praksis. Bruker du analoge vanemålere som dagbøker? Jeg kombinerer digitale verktøy med en papirjournal for refleksjon. Tilfører håndskrift verdi til refleksjon? Det styrker hukommelsen og den personlige ansvarligheten. Setter du påminnelser for pauser og hvile som vaner? Det gjør jeg, fordi tilfriskning støtter vedvarende fremgang. Hvordan feirer du milepæler for vaner? Jeg feirer med enkle ritualer og små godbiter. Anbefaler du å dele milepæler offentlig? Del kun selektivt med støttende fellesskap. Distraherer apper deg noen gang med varsler? For mange varsler kan bli forstyrrende. Hvordan håndterer du overbelastning av varsler? Jeg tilpasser innstillinger og deaktiverer unødvendige varsler. Bruker du vanemaler for felles mål? Maler sparer tid og gir struktur for nybegynnere. Lærer du elevene å sette seg smarte vaner? Jeg oppfordrer til spesifikke, målbare, oppnåelige, relevante og tidsbundne mål. Gjelder smartrammeverket alltid? Det er nyttig, men noen ganger altfor rigid for kreative vaner. Hvordan håndterer du tilbakeslag i vanedannelsen? Jeg analyserer årsaker og lager beredskapsplaner. Tilgir du deg selv for tapte dager? Selvmedfølelse er viktig for utholdenhet. Anbefaler du vaneoppbygging? Ja, legg en ny vane til en etablert rutine for å lykkes. Kan du gi et eksempel på vaneoppbygging? Mediter etter å ha pusset tennene om morgenen. Sporer du langsiktige livsstilsendringer eller bare daglige gjøremål? Jeg sporer både mikrovaner og makrolivsstilsmål. Hvordan skalerer du fra små seire til store endringer? Oppnå konsistens og revurder målene hvert kvartal. Deler du vanedataene dine med en coach? Av og til, for ansvarlighet og tilbakemeldinger fra eksperter. Hjelper trenere med å tolke vaneanalyser? De bidrar til å oversette data til meningsfulle justeringer. Har du eksperimentert med vaneanonymitet for ærlighet? Jeg har ført private logger for å unngå prestasjonspress. Tror du at vaneapper kan endre samfunnet på en meningsfull måte? De kan, ved å fremme kollektiv velvære og produktivitet. Er det kontroversielle aspekter ved vanesporing? Ja, overvåking, kommersialisering og press for å optimalisere livet. Hvordan reagerer du på kritikk av overoptimalisering? Jeg vektlegger balanse, etikk og menneskelig blomstring fremfor rene målinger. Planlegger du å fortsette å bruke apper for vanesporing på lang sikt?
Jeg planlegger å gjøre det, samtidig som jeg er bevisst på grenser og formål. Jeg skal utforske en app med deg og starte en beskjeden vane sammen. Leksjon 3. Sikkerhetskopieringsimperavet. Hvor ofte sikkerhetskopierer du viktige filer? Jeg sikkerhetskopierer mine kritiske filer hver dag. Bruker du flere sikkerhetskopieringsmetoder? Ja, jeg følger 3-2-1-regelen. Forklar den regelen, vær så snill. 3 eksemplarer, 2 forskjellige medier, 1 ekstern. Hvilke medier bruker du? Jeg bruker en ekstern harddisk og skylagring. Krypterer du sikkerhetskopiene dine? Jeg krypterer alltid sensitive data. Hvilke krypteringsmetoder stoler du på? Jeg foretrekker moderne algoritmer og anerkjente tjenester. Automatiserer du sikkerhetskopiene dine? Jeg planlegger automatiske nattlige sikkerhetskopier. Fjerner automatisering menneskelige feil? Det reduserer sjansen for å glemme. Tester du sikkerhetskopiene dine regelmessig? Jeg utfører restaureringsøvelser månedlig. Hvorfor er restaureringsøvelser viktige? De sørger for at sikkerhetskopier er brukbare når det er nødvendig. Har du noen gang hatt behov for å gjenopprette fra sikkerhetskopi? En gang, etter en harddiskfeil. Var restaureringen vellykket? Ja, fordi jeg hadde testet prosessen tidligere. Oppbevarer dere versjonssikrede sikkerhetskopier? Jeg beholder flere versjoner for å gjenopprette eldre redigeringer. Hvor lenge beholder dere sikkerhetskopier? Oppbevaring avhenger av filens viktighet og samsvar med regler. Følger du juridiske eller regulatoriske standarder? For forretningsdata følger jeg bransjeforskrifter. Hvordan sikrer du eksterne sikkerhetskopier? Jeg velger anerkjente skyleverandører med sterk sikkerhet. Bekymrer du deg for å bli låst til en skyleverandør? Jeg reduserer det ved å bruke interoperable formater og eksport. Oppbevarer dere også fysiske kopier utenfor kontoret? Ja, jeg lagrer en kryptert disk på et klarert sted. Hvordan beskytter du sikkerhetskopieringssteder fysisk? Jeg bruker låste safer og miljøvern. Hva er deres retningslinjer for sikkerhetskopiering av mobile-enheter? Jeg sikkerhetskopierer telefoner daglig og aktiverer fjernsletting. Sikkerhetskopierer du appdata og innstillinger? Jeg sikkerhetskopierer også konfigurasjonsfiler og databaser. Hvordan administrerer du sikkerhetskopier for samarbeidsprosjekter? Vi bruker delte skystasjoner med versjonskontroll. Opplærer dere teammedlemmer i backup-protokoller? Jeg tilbyr regelmessig opplæring og tydelig dokumentasjon. Hvordan håndterer du krypteringsnøkler? Jeg oppbevarer nøkler separat og bruker nøkkelhåndteringsløsninger. Bruker du flerfaktorautentisering for sikkerhetskopieringskontor? Alltid, det legger til et ekstra sikkerhetslag. Overvåker dere sikkerhetskopieringsjobber for feil? Jeg setter varsler for eventuelle tapte eller mislykkede sikkerhetskopier. Hvilke målinger sporer dere for sikkerhetskopieringstilstand? Suksessrater, fullføringstider og gjenopprettingstester. Har du møtt ransomware-trusler?
Vi opplevde et angrepsforsøk i fjor. Hvordan hjalp sikkerhetskopier i den situasjonen? Renne sikkerhetskopier tillot full gjenoppretting uten å betale løsepenger. Isolerer du sikkerhetskopier fra hovednettverket ditt? Ja, sikkerhetskopier er på segmenterte nettverk eller med luftgap. Er offline sikkerhetskopiering fortsatt relevant i dag? Veldig mye, det forhindrer ekstern kompromiss. Hvordan balanserer du kostnader og redundans? Jeg lagdeler sikkerhetskopier etter kritiskhet for å optimalisere kostnadene. Hvilke filer anser du som kritiske? Finansielle dokumenter, juridiske dokumenter og unike arbeidsfiler. Sikkerhetskopierer du personlige medier som bilder? Jeg sikkerhetskopierer uerstattelige bilder og familievideoer. Hvordan håndterer du store datasett? Jeg bruker inkrementelle sikkerhetskopier og deduplisering. Komprimerer du sikkerhetskopier for å spare plass? Jeg komprimerer når det er passende, og er oppmerksom på gjenopprettingshastigheten. Hvor lang tid tar en fullstendig restaurering vanligvis? Det avhenger av datastørrelse og båndbredde for skygjenoppretting. Har dere en plan for gjenoppretting etter katastrofe? Ja, den beskriver roller, trinn og prioriteringer for gjenoppretting. Øver du på katastrofeberedskapsplan? Regelmessige øvelser avdekker hull og forbedrer beredskapen. Har du dokumentert et mål for restitusjonstid? Vi setter realistiske restitusjonstid og poengmål. Involverer dere interessenter i beslutninger om sikkerhetskopiering? Innspill fra interessenter samsvarer med behovene til sikkerhetskopiering. Hvordan sikrer du sikkerhetskopier mot innsidetrusler? Tilgangskontroller og revisjonslogger begrenser og oppdager misbruk. Anonymiserer dere sensitive personopplysninger i sikkerhetskopier? Der det er mulig, pseudonymiserer eller krypterer vi personopplysninger. Bruker dere uforanderlig lagring for kritiske sikkerhetskopier? Uforanderlige øyeblikksbilder forhindrer manipulering og sletting. Hva er din tilnærming til skyen kontra lokale avveininger? Bruk skyen for skalerbarhet og lokalt for raske gjenoppretting. Hvordan sikrer du dataintegritet over tid? Regelmessige sjekksummer og verifisering oppdager korrupsjon. Har du et backup-lager? Jeg katalogiserer sikkerhetskopier, plasseringer og oppbevaringsplaner. Hvordan bestemmer dere oppbevaringsperioder? Juridiske krav og forretningsverdier veileder oppbevaring. Sletter dere sikkerhetskopier på en sikker måte når de er foreldet? Jeg følger retningslinjer for sikker sletting og dokumenthåndtering. Hvordan håndterer dere sikkerhetskopier ved personalskifter? Vi oppdaterer tilgang og roterer påloggingsinformasjon under overganger. Inkluderer dere sikkerhetskopier i planleggingen av hendelsesrespons? Backup-strategi er sentralt i hendelsesrespons. Koordinerer dere sikkerhetskopier på tvers av flere jurisdiksjoner? Grenseoverskridende datalover krever gjennomtenkt arkitektur. Hvordan opprettholder du overkommelige sikkerhetskopier for enkeltpersoner? Bruk en blanding av gratis skybaserte alternativer og rimelige eksterne disker. Hvilke verktøy anbefaler du for personlige sikkerhetskopier? Pålitelige skysynkroniseringsstjener og automatisert lokal sikkerhetskopieringsprogramvare.
Hvordan beskytter du sikkerhetskopier mot maskinvareforeldelse? Migrer data med jevne mellomrom til gjeldende medier og formater. Arkiverer dere virkelig historiske data på en annen måte? Arkiver bruker langtidslagring med tidlige metadata. Hvordan forhindrer du at utilsiktede slettinger forplanter seg til sikkerhetskopier? Bruk versjonerte sikkerhetskopier, oppbevaringsvinduer for å gjenopprette slettede elementer. Hvordan formidler du viktigheten av sikkerhetskopier til elevene? Jeg presenterer reelle eksempler på datatap og vellykket gjenoppretting. Hvilken siste vane vil du anbefale? Gjør sikkerhetskopier automatiske, test gjenopprettinger og gjennomgå policy regelmessig. Jeg vil implementere daglige automatiserte sikkerhetskopier og månedlige gjenopprettingsøvelser.